Hallo folkens, navnet Tommy Boy, og velkommen tilbake til The Sims 4. Vi har nå en nydelig dame her som heter Katrina, som vi får håpe ikke er i et forhold, for hun er jo i hvert fall veldig pen og nydelig, så får vi håpe at vi kanskje kan komme i et forhold med henne her. Det er kanskje... Vi prøver i hvert fall. Vi prøver å finne ut den siste personlighetstrekket. Det var da bråsint. Ja, hun kan bli bråsint. Det er jo ikke så veldig bra da. Så ikke gjør noen pranks på henne i hvert fall. Vi har blitt ganske gode venner med henne her nå. Prøv å klemme henne her, skal vi se om det... Prøv i hvert fall å bli skikkelig gode venner med henne først da. Quink, babuna! Quink, babuna! Snubble babu! Vent da, du må klemme henne en gang til. Duped on a changle, buna, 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 buna. Tobano. Tenkte liksom å prøve å få en sånn... Vet du hva? Klippen sin må velge å plage... Velge å plage... Hertelystent. Vet du, her stikker du. Takk for at du var sammen med meg. Se senere. Ja, nå snakker vi. Da fikk vi i hvert fall opp det der sosiale greiene vårt. Det var veldig bra. Vi skal ikke på jobb i dag, tror jeg. Nei, for det er mandag. Da tar vi og... Skal vi se, du må få trent litt, tenker jeg. Tora velger å dra på joggetur. Ja, det tror jeg vi skal gjøre nå. Det er slutt å se på TV. Gå hit, så vi ser om... Dra på joggetur, det vet du. Vi må dra og jogge litt, Rane. Vi må få opp det der fysisk formen vår. Det, i hvert fall vondt til en hadde vært veldig nice. Det hadde vært veldig nydelig. Og huset vårt er fortsatt det samme gamle etter, ja, dette er vel, blir vel av fjerde delen eller noe sånt nå. Men jeg har ikke vært på jobb enda en gang, så det gleder jeg meg til første dag på jobb. Håper at det går greit. Skulle egentlig hatt et sånn treningsapparat for å få opp trening. Jeg vurderer faktisk å kjøpe det. Skal vi se. Men det koster ganske mye. Det er det som er problemet. Koster liksom 900 kroner. Men mat koster jo ikke så mye da. Så vi kan jo egentlig gjøre det. Men hvor skal vi ha den henne? Hvis vi har den på soverommet kanskje. Eller skal vi ha det i stua? Det er jo ikke noe borti her, så vi kan jo for så vidt ta det her. Jeg tror vi tar det den veien der. Vi kjøper den vi. Det var jo veldig lite penger, men jeg er nødt til å ha noe treningsapparat, ja, altså. Jeg tror det. Hygienen er ikke akkurat på topp, men det er jo ikke noe rart når du er ute og jogger. Veldig simpelt hus det vi har her nå, da, så jeg gleder meg til vi får ordentlig med svært hus med badebasseng og sånt nå, men det må vi jo selvfølgelig ha penger til, da, så det tror jeg er viktig at vi får bygd opp først. Så yeah! Wow! Hvor er det det blir han da? Pleier ikke å ta så lang tid. Der ja, der. Kom han tilbake. Nei, hva er det du? Jeg spurte om du kunne trene. Vet du hva stod der? Treningsøkt. Pressgrense, ja. Pressgrensene. Ok, vent litt. Du setter den der. Hvorfor skal du alltid sette den der? Jeg skjønner ikke, altså. De setter jo fra seg. Se, der står den sikkert fra... 10 episoder siden. Vi har ikke laget så mange episoder i gang, men fader heller. Vi tar med det nå, ja, det er bra. Det er, vet du, nå skal vi trene litt. Nå skal vi ha en hard treningsøkt. Sånn som har grein, liksom. Og nå har vi en på døra også, ja. Vet du, skal vi prøve å ta et bilde av det her også. Skal vi se. Ja, det ble jo ikke så veldig... Hvis jeg... Bare det der, tenker jeg. Very nice. Nå er det en på døra vår også. Kanskje vi skal hilse på henne her. Vent da, hva er det stå for noe? Alice Spencer Kim? Jeg kan jo for så vidt invitere henne inn da. Hvis du bare kan bli ferdig med det du holder på med. Frekk introduksjon. Oppfordre den der til å trene, ja det... Du burde trene, altså. Åja, hvorfor det? Prøver du å si at jeg er feit, hæ? Nei.
Jeg skal bare trene litt, ja, mens du gjør hva enn du trenger å gjøre. Eller vet du, nei, vi kan jo ikke bare trene mens du, vet du, vi må ta, introdusere oss selv. Så må vi bli litt, kanskje bli litt kjent med henne her også. Hilser vi på henne her, ja. Spør om dagen. Spør om jobb. Finn ut hva vi jobber med, kanskje bli kjent. Jeg har fått vite at Alice er hjemmeværende. Så altså, ja ok, vi har ikke noe jobb akkurat nå. Bli kjent med, ja. Fortell en morsom historie. Oi, jeg må, hygienen min er ganske langt ned akkurat nå. Oi, skumper jeg bort ting her, og jeg beklager det. Me boy Bajelga, snee på the bab of the best. Det språk er så tåpelig. Vent da, vel. Klikk på en sim og velg en handling under romantikk. Ja, men det kan vi ikke gjøre på henne da, vi kjenner jo henne her, så forstår nesten ikke. Det kan vi ikke gjøre. Ja, ta deg en dusj du, hvis det er det du, ja. Hygienen hans er veldig på bånd akkurat nå. Det har vært gøy å ha fått en sånn, en i trening i hvert fall da. Det er de som hadde vært veldig kjekt. Vi er jo ganske nærme, ja, se der, ja. Han sliter, da. Heggy og Elisabeth, og jævlig han søtt der, også. Såpass. Oi, det er alt du på trynet, ja. Vi har fått en i trening, ja. Nå kan to diskutere treningsteknikker med andre simmer. Bare få opp den treningen hans litt, Rane. Og hun sitter bare og ser på TV, ja. Ja, nå friker jeg den ut, sikkert fordi vi spoler her, ja, det var derfor vi gjorde det. Sikkert så var det et veldig merkelig program hun så på i så fall. 8 timer sammenlignet. Det kan det, at vi klarer å treffe. Trener litt mer nå, så treffer vi det. Da klarte vi det, tren på treningssenter. Jeg er ikke sikker på hvordan jeg drar på treningssenter en gang. Oi, nå er den veldig lav. Ta deg en dusj, du. Ta deg en dusj akkurat nå. Får vi den opp, ja. Nå er den... Der, ja. Han var veldig nedfor, men det fikk vi ordnet heldigvis. Jeg burde egentlig stikke. Takk for at du ble, ble, ble. Skulle synge den i dusjen, vet du. Den skulle Sølma synge i dusjen. Bruk, og så vask henne. Hvis han ikke har det... Hvis ikke han er vant til å gjøre det, så sørger jeg i hvert fall for det. Har vi nå fått noe post, kanskje? Nei. Noe post til simmen din i det siste, ok. For du får kanskje regninger og sånn her også, noe sånt strømregning og sånt nå. Det kan du gjerne si fra hvis dere vet det. Velge vennlig handling. Velge vennlig handling, ok. Prat med... Men her er det ganske sent, ja. Det er ikke så veldig farlig å ringe akkurat nå. Ta en vennlig handling, det er vel en vennlig handling det hvis vi prater med henne her. Ble ikke det... Send tekst. Det er vel en vennlig handling, er det ikke det? Klikk på en sim og velg en vågal sjekkereplikk under romantikk. Simene kan velge denne handlingen når de er selvsikre. Ja, stemmer. Men han er veldig sulten, så han må ha seg noe mat akkurat nå. Stemmer du av den fortsatt? Ja, men det trenger vi ikke. Lag mat. Skal vi se. Skal vi prøve eggerøret med bacon, jeg tror. Så får vi opp at det går greit. Og du, er det seriøst yoghurt? Det er yoghurt, ja. Legg vekk. Tenk å ha den, vet du. Da, vet du, da spiser du det. Veldig nydelig. Uff da. Så må vi ta vår søvn. Da må vi ta og sove litt. Etterpå. Nå er det, skal vi straks på jobb. Hvor mye er det vi fikk? Det var så lite vi fikk i timen. 16 kroner i timen. Men det spørs jo hvor lenge han jobber da. Hvis han jobber, ja, han jobber fra 2 til 9. Altså da. Hvor mange timer blir det? Det blir 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 7 timer blir det da. Så da 16 pluss 7. Ja, det blir ikke det cirka rundt 100 kroner da.
Ja, det er noe sånt også. Det er ikke så veldig mye, men det er noe da, og vi, hvis vi blir for mer... Hvis vi blir for fremme og sånt, så får vi jo mer penger da, så det får vi håpe at vi klarer å bli. Det er ikke noen utenfor døra mi nå. Jeg burde egentlig skaffe en dørklokke, hvis det er mulig. Så vi bare forbereder oss på at vi må snart på jobb. Når du har gjort det, så kan du bruke den. For da må vi trene litt mer. Prøv å få opp det treningsgreiene vårt litt. Nå har vi fysisk formen vår er på 2. Komedia er ganske nærme å gå opp det også. Matlaging er på 2, det er veldig bra. Så ikke vi brenner... Så ikke vi klarer å... Tenne på oss selv. Jeg tror det er mulig at... kan brenne. Ta fyr eller sånt nå, for Tor, dette gjorde vi å få Tor til å trene. Drikke kaffe eller ta en rask dusj. Vent da, skal vi se, nå går det litt fort her. Hvis vi tar en... Nei, ikke kald dusj. Nei. Ta en kjapp dusj. Da får vi fullført det greiene han har der. Og så setter du det jævla vannet ditt akkurat der. Er det mulig? Det var den, ja. Veldig nydelig. Vent, er det jobb du strekk ut? Åja. Skal vi se, du er nødt til å ha noe mat, ja. Hva skal vi ta nå, jeg tror? Proteinrik rett, ja, vi kan jo ta den for så vidt. Det kan vi gjøre. Klikk på en sim og velg å diskutere treningsteknikker under vennlig. Simene kan låse opp dette ved å forbedre de fysiske ferdighetene. Ok, han er nødt til å ha seg noe mat. Oi, kutter du deg nå, eller? Sånn som han kutta seg. Ja, det er ikke noe rart når du gjør sånn som du gjør det. Han bare... Hva faen? Var det asparges, eller hva faen var det for noe? Jeg husker ikke hva han skulle lage en gang, jeg. Det er et eller annet han lager. Mat. Det er det viktigste. Slik, må du ta ut søpla? Nei, det trenger vi ikke. Det koster veldig mye den her da. Det er ikke så veldig lenge til vi skal på jobb. Vi skal på jobb 2, klokka er nå 9:30. Så vi må kanskje forberede oss på det og få opp så mye vi kan av de forskjellige tingene. Etter det så kan du gå på do. Ta en dampende dusj. Så kan vi kanskje prate litt med noen her, hvis vi tar en telefon til en eller annen, skal vi se. Hvis vi tar en telefon til henne her. Til Katrina. Jeg sier ofte Katrine, for jeg sier feil, jeg har ikke meningen. Er det noe annet vi må få opp her, tror jeg? Da får vi opp sosial, hygiene. Kan vi ta en kjapp lur, kanskje? Nå er det ikke så veldig lenge til vi skal på jobb. Klikk på en sim og velg å ha ordnings under romantikk. Simmer må ha romantiske forhold for å ha ordnings. Stemmer det? Det var i en eller annen... Det var i en eller annen, et eller annet spill, The Sims 2 eller noe sånt nå. Da heter ordnings. Stemmer det? Det er sikkert det i Sims 3 også, men jeg har ikke spilt det, så... Ja. Jobben til Tom begynner om omtrent en time. Stemmer det? Og da, det passer jo jævlig bra. Da tar vi og pusser tennene, for det gjør at vi får opp selvtillit, er det ikke det jeg tror? Det er noe sånt nå. Da pusser vi tennene. Hva er det du... Oi, hva er det som ringer? Har lyst til å komme bort og henge med deg. En stund, er det greit? Ja, det passer jo ikke akkurat nå da, for nå skal jeg på jobb. Fikk du pusset tennene, eller hva skjedde? Skal vi straks på jobb her? Tror ikke han fikk pusset tennene ferdig? Jo, han gjorde det. Ok, stikker du på jobb nå da? Ja, nå stikker han på jobb. Første dagen på jobb, for å håpe at det går greit. Thor har nå dratt på jobb. Jeg håper virkelig at det går bra, ass. Varm og dampende dusj får de fleste til å føle seg bra, så han føler seg bra, det er bra. En velstelt sim er lykkelig sim. Ja. Stemmer. Neida, det går ordentlig det her. Jeg har ikke så mye penger da, så jeg håper virkelig at han skal jobbe
Hvilken dag var det han skulle jobbe? Han skulle jobbe så mye som torsdag, nei tirsdag, onsdag, så han skulle jobbe onsdag også. Det er veldig bra. Jobben imot. Ja. Nydelig. Skal vi da, og da får vi håpe at, at dagen har gått bra når han kommer tilbake. Vi skal trene litt når han kommer tilbake, så vi får opp det. Kan egentlig spole for så vidt. For lite drikke, det er snart kamp, men leveransen med Power Whim sportsdrikk kom aldri. Skal Thor servere vanlig vann eller improvisere? Nei, da tar vi vanlig vann. Vann er jo veldig bra. Vet du hva stod det? Godt gammeldags vann, rent, pålitelig, flytende, det gjør hydreringsjobben bra nok. Så jeg tror det gikk bra. Det er nydelig. Nå tror jeg vi fikk opp en sånn treningsgreie, eller det var et eller annet som skjedde. Jeg fikk hjelp med meg hva det var for noe. Ja. Fikk veldig penger også. Få en sim til å ikke gjøre noe sosialt på simdøgn. På et simdøgn. Ja, det var vel det. Var det det jeg gjorde nå? Ok. Jeg pratet jo med hun der... Katrina da. Men det var kanskje ikke... I løpet av det, på det tidspunktet, jeg vet hva faen jeg. Og velg å dra på joggetur. Skal vi dra på joggetur? Ja, men det er jo mye bedre å bruke den her da. Ja, vi får dra på joggetur da. Greit. Bare får opp den ene der nå, så skal vi dra på joggetur. Jeg er ganske nærme på å få den opp nå. Kom igjen! Der, vet du. Da er du på joggetur. Og kan Thor trene utholdenhet på trenings... Det er tredjemøllen, og han kan også forske på treningstips. På datamaskinen. Ja, men vi har ikke datamaskinen akkurat nå. Vi har fortsatt 16 kroner i timen. Det er ikke så mye i det hele tatt, egentlig. Det er bedre hvis jeg hadde jobbet litt oftere. Jeg burde kanskje ha valgt en jobb som var litt... som jeg fikk litt mer lønn, men ja, ja. Yes, folkens, jeg tror det er et greit sted å avslutte. Hvis dere likte det dere så, og gleder dere til å se mer, så legg inn en like. Det setter jeg utrolig pris på. Og hvis dere har lyst til å se mer av meg hver eneste dag, så kan dere abonnere. Så ses vi kanskje da i neste video.